Dette koster ikke noe, det koster ikke noe å være ubehagelig, å si ubehagelighet i Norge, vet du. Men hvis det derimot hadde vært i Russland, for eksempel, så hadde det kostet jævla mye. Hvis man ville ikke så leve faktisk i et forholdsvis fritt samfunn, altså. Det er et slags kaos som du rydder opp i, og det kjenner jo alle kunstnere til. Du lever kaotisk, i en kaotisk tilværelse, i din egen tilværelse også, så du rydder du opp ved handlinger, og du rydder opp i bildene også. Det er jo egentlig jævlig interessant å male, altså, samtidig som det er morsomt. For det har med blindgater å gjøre, det har med feilvalg å gjøre, det har med alt mulig ting å gjøre. Altså, det har med logikk å gjøre, konsekvenser å gjøre, og hele greia. Ja.